Ja, mine damer og herrer, det kaptein Odd Grenland igjen. Vi nærmer oss nå gamle landet, så hvis dere ser ut til høyre, så vil dere om et øyeblikk kunne se den nye Svinesundsbroa. Vi forventer ankomst til Oslo Lufthavn Gardermoen om cirka 10 minutter. Og på vegne av meg selv og annen pilot Birger Vom, så sier vi takk for en hyggelig tur og ønsker en fortsatt god dag. Takk. Ja, Birger. Hva siste turen var dette, da? Det er jo litt vemodig. For jævlig. I disse rasjonaliseringstider så forstår jeg jo at folk blir sagt opp av og til, men at det skulle bli oss, ja, det fatter jeg ikke. Vi er jo de mest erfarne pilotene de har i SAS. Bare en eller annen måte vi kunne ta igjen på. Ja, vi kunne kanskje gi dem en siste hilsen. God dag, mitt navn Odd Grenland. Jeg har fløyet som kaptein i Emiraten i 10 år, og de siste 20 årene har jeg jobbet i SAS. Jeg 60 år gammel og har... Han så snill når han spør meg og hva som har hendt meg, om solen har brent meg. God dag, mitt navn Odd Grenland. Jeg har fløyet som kaptein i... Han ynger i stolen. God dag, jeg... Vi skal få to pølser igjen oppe, ja. Jo! Det skal bli! Men dessverre litt, her er det ikke flere pølser igjen. Med dag i. Nei, men i helvete, det jo mye mer i flyet enn dere nå! Det var i stedet, jo! Faen, men du driver med det! Ikke gi opp så lett. Det virker jo som om ballongen har gått fullstendig ut av deg. Beklager, men jeg klarer ikke dette her, altså, far. Sett deg ned nå. Du vet jo at jeg aldri har vært interessert i blyanter. Sett deg ned nå. Det har alltid bare vært flyving for meg. Sett deg ned, sier jeg. Hvor lenge skal du holde på med dette her flytullet? Du får jo ikke jobb der engang, og ledigang er grunn til alt rot. Det er jo du som skal føre Grenland Blyantfabrikk inn i fremtiden, og da må du lære businessen fra bunnen. Ja, men jeg skal jo ikke lære å bli feier. Nei. Jo, nå vet jeg. Vi flytter deg opp i produksjonen, så kan du komme inn under huden på produktene og lære å elske våre blyanter på samme måte som jeg gjør, og som min far har gjort før meg. I 35 år så satt jeg foran i høyre setet. Hva gjør du nå? Har du fått deg jobb? Nei, jeg har prøvd litt av hvert da. Men det er jo håpløst for oss gamlinger å få jobb. Hvis man ikke starter noe selv da? Gammel SNI? Til salgs jo. Ikke nå lenger.
Har du virkelig kjøpt en deceni for egne penger? Ja, den er jo brukt da. Dessuten så måtte jeg belåne huset her til langt over pipa. Og den pipa er ikke lav. Hvilken rute skal du fly på? Vi skal fly Oslo-Bergen. Det er der vi søker konsesjon. Hva får vi det? Ja, vi må jo først gjennom luftfartsinspeksjonen da. Og klarer vi ikke den, så kan vi bare glemme hele greia. Ja, men vi må være flere enn bare oss to. Jeg har faktisk ansatt en regnskapssjef allerede. Utrolig dyktig fyr, Karl Åge Tørkle. Han har absolutt kalkuli. Stakkars mann. Det er ikke noe farlig. Altså, absolutt kalkuli er det samme som absolutt gehør. Bare metall. Og så har jeg ansatt Jojo som mekaniker. Du husker Jojo? Jojo? Fra flyvåpnet. Ja... Han var jo et mekanisk geni. Han har på en måte absolutt mekanikk, han da. Ja, det kan du godt si. Jeg føler meg at du ikke kommer helt igjennom til meg. Du leverer ikke varene helt, synes jeg. Det er mulig at du hadde passet utmerket som trafikkonstabel, men jeg synes ikke du har noe å gjøre i en flykabin. Birger? Ja, jeg vil si det at hvis du blir trafikkonstabel, da selger jeg bilen. Hvor mye skal du ha for den? Nei, ikke for den. Opelen. Ja, ja. Ja. Altså, jeg tror de oppsummerer det hele. Neste! Your eyes, oh pretty baby, I tell no lies, oh pretty baby. Ja, 14! 14? 14? 14? Ja, pluss moms selvfølgelig. Neste. Kaffe? Kaffe? Hva? Te. Neste! Det var jo... Mitt navn er Jasmin Berit med 2T Rosenrot. Jeg er opprinnelig fra Drammen og har jobbet 20 år i Spantax de siste 10 årene som kabinsjef. Bare gå rett på den praktiske oppgaven, da. Kaffe, te, kaffe, kaffe. Te. Kaffe. Te, da. Nei, jeg tar te. Er ikke dette veldig bra, dere? Eller? Ja, takk. Altså, rent teknisk så er det jo ypperlig. Men jeg synes kanskje du er litt gammel. Gammel? Hva har dere forventet dere da? En sånn liten blond berte på 20 år? Hæ? Ja. Hvor gammel er dere da? Jeg blir snart 62. Gud, har du fått vondt i hodet? Jeg har faktisk hatt vondt i hodet i hele dag. Se her. Hva er det for noe? Bare ta den. Det hjelper ikke helt at det er bare tull det der. Den er borte jo. Hodepinnen er borte. Hva var det for noe? Nei, det var bare en liten kranium kaputt forte fra min tid i Spantax. Hei, dere. Nå har vi fått en regnskapsfører med absolutt kalkuli. Vi har en mekaniker med absolutt mekanikk. Og nå har vi jaggu fått en flyvertinne med absolutt vodka. Som snakker. Klokken er nå 6, og det er på tide å stå opp. Jeg ønsker deg en behagelig dag. Takk. Lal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 
jo, de fikk fyke, men nå har de startet eget flyselskap.
Vi skal fly på Bergen. Å ja. Da blir jo vi konkurrenter. Hva slags konkurranse var det som var i Bergen igjen nå, da? Kaspersen. Den er god! Kaspersen, lurte du meg? Vi har en melding til reisende med Albania Air til Tirana. Lykke til! Så her er jo guttene, jo. Birger Worm. Nå ble du kaptein da. Var det på 90-årsdagen, eller? Selveste kaptein Worm. Nei, jeg er ikke kaptein. Jeg er fremdeles annen pilot. Sier du det? Ja, men da kan jeg fortelle at jeg teller fire striper der. Ja. Vi gjør det litt annerledes i selskapet vårt, kan du si. Det er Odd som er kaptein. Ja. Men nå må vi nesten vi komme oss av gårde. Ha det bra, gutt. Hei. Hva er det for noe til han? Fem striper? Han er jo kaptein og vel, så det. Oi, nå gleder jeg meg til å bli designer igjen. Ja. Hvor i all verden er flyet vårt, da? Er det ikke kommet enda? Nei, og luftfartsinspektøren er på vei. Feiringen her. Ja, først må vi ha noe å feire. Det er ikke noe fly der ute. Jo. Jeg har snakket med Karl Åge. Flyet kommer, det var litt forsinket, skjønner du. Akkurat. Da avduker vi firmaannonseringen, da. Ja, du. Når vi først snakker om det firmanevnet, Senior Air. Jeg synes det høres liksom litt ut som en sånn flyvende gamlehjem. Nei, altså senior betyr bare at man er voksen, ikke sant? Altså i motsetning til junior. Tenk på Olsenbanen junior, for eksempel. De er så små, de. Vil du fløyte med dem? Hva er det du har skrevet? Senior Air? Er det feil? Ja, det skal være Senior Air. Ja, men det er jo det jeg har skrevet, jo. Nei, du har skrevet Senior Air. Det skal være Senior Air. Hør etter, alle sammen. Hør etter. Nå har det seg sånn at flyet vårt er jo ikke kommet ennå. Og det beklager jeg dypt. Men det som verre er, det kommer ikke heller. Ja, jeg snakket med en mann på telefonen fra Aviation Brokers, og han fortalte meg at det var et flyselskap som kaller seg Aeroflot, som hadde gitt et høyere bud på fly, og dermed fikk de tilslaget. Hva? Sa det på telefonen. Ja, det er fint. Takk, takk. Dette er krise. Fem striper og ikke noe fly. Nei. Jo, tell selv. 1, 2, 3, 4, 5. Nei, men vi har fly. De sender et annet lande hvert øyeblikk. Hvorfor skjønner du ikke det med en gang? Du holder på å gi meg hjertefeil her. Får vi bare en annen DC-9, da? Nei, ikke 9. Det var... Hvordan sa det het, da? Det var... DC-8? Nei. 7? Nei. 6? Nei. 5? Nei, det var noe med en... En amerikansk stat, var det? Skal vi se, Arizona, Oklahoma... Nei, ikke Dakota. DC-3. Ja, Dakota var det, ja. Har du sett hvilke fly de har fått? Snakk om luftens helter, hæ? Får du konsesjon med den der, så skal jeg spise til PM-en min. Hei. Så har de fått striden. Striden? Nå er vi flyskrekk. Ja. Det er i hvert fall tupéen min, Seif. Har du tupé, altså? Kjempefin, da. Herregud, den gamle holken fra 30-årene. Ja, der røk den konsesjonen. Syns egentlig den er litt søt. Ganske charmerende. Sexy. Den er faktisk dritlekker. Inspektøren har kommet. Velkommen til oss. Her
Der har vi innsjekkingsskranken, bagasjebåten. Der har vi kaptein Odd Grenland. Det er Grenland. Annen pilot Birger Vom. Vom. Ja, la oss komme i gang. Ikke noe, jeg ser ikke at jeg er opptatt inspektøren her. Så. Jeg er opptatt, sier du. Ja, vi skal bare foreta den siste klargjøringen av flyet, så er vi øyeblikkelig klart til take-off. Kanskje de blir slappet litt i vår VIP-lounge så lenge? Men la det gå fort. Skal vi se, skal det være en liten utsøkt konjakk? Hva? Er du sprøytegal? I tjenesten? Gjenstår bare en siste liten crewbriefing, så er vi klare til ombordstigning. Jasmin? Nå! Jeg har kanskje skaffet en sofa der og en stol herfra. Ja, glem det! Nei, det var den konsesjonen, det var det flyselskapet, og det var det huset, og nå har jeg fått den hodepinen! Jeg ser så pessimistisk på det da! Nei, vent! Vent! Gjør klar flyet! Jeg har en idé! Kom igjen! Birger, stikk opp til meteorologen og sjekk været over fjellet. Ja, god dag, det er senior her. Tast 19 for utenlandsreiser, 20 for innlandsreiser. Ha en god dag. Ja, men det er jo så mange fjell. Vi skal til Bergen. Jeg nevner i Fleng, Filefjell, Hallingskarve. Hardangvidd Aust og fjelltrakten i Telemark. Er det verre for morgenen du mener? Nei, vi skal fly nå. Ja, det er verre. Jeg er best på langtidsvarslet. Er ikke det mye vanskeligere? Ja, men det går så lang tid at når verre er først kjøm, så har folk glemt hva jeg har sagt. Takk. Hallo? Hva har skjedd med han da? Nei, jeg har bare gitt han en liten sponsken. Ikke det samme som jeg fikk? Nei, litt mer beroligende. Tranquila Eterna Forte. Hvor lenge var det den da? Jeg vet ikke. Januar 2011. Nei, altså, jeg mener hvor lenge kommer det til å være sånn? Skal vi se, jeg er ikke så stødig spansk. Er det tre dager? Nei, tre timer er det. Bare det ikke er tre minutter, så er det greit. La oss komme oss av gårde. Ta og sleng den opp på bakbrett, så kjører jeg den, ikke? Nei, det er ikke nødvendig. Vi klarer det selv. Det er god tid, jeg, der da. Ikke rør det, Tebbe! Det sover! Det er forgiftet! Vi skal ut og fly til Bergen. Du, har du fløyt en sånn Dakota før, eller? Ja, noe lignende. Det er ikke noe problem. Hvordan starter den, da? Det er starten opp her. Ja. Svarte er sjåk i den, da. Ikke sjåk på en sånn, vel? Jo. Her. Thank you.
sjekket om han sover. Hallo? Herr inspektør? Det skulle være sånne merkelamper på disse instrumentene her, Odd. Ja. Hva er det du leter etter? Høyreflapsen, for eksempel. Her, her tror jeg. Skal vi se. Nei, nei. Nei. Der! Nei, nei, så du skal ikke den! Hallo? Våkna opp! Hallo? Hallo? Hei! Åh, du bare visste litt av meg, gitt. Ok, vi er klar. La oss komme oss til Bergen øyeblikkelig. Vi er i Bergen. Vi er på Flesland nå. Flesland, Bergen? Fastrute 248 på Oslo er dessverre en time forsinket. Bussavgang til Bergen sentrum om 5 minutter. Ha en fortryllende aften. Ja, det må jeg virkelig si. Dette er den mest fantastiske og behagelige og komfortable turen jeg har vært med på. Ja, det må jeg si. Ja, alle flyselskaper vært som dere, så det har jo ikke vært noe problem. Det er bare hyggelig. Det bare er ingenting. Å jo, det må jeg si. Når jeg kommer til Oslo, så skal jeg undertegne konsesjonspapirene øyeblikkelig. Men jeg lurer på meg. Jo! Jeg har jo tilfeldigvis papirene på meg her, så hvis... Ja, det er vel noe litt uregelmutert, da, men... Ja, ja, skit da, jo! Det var synd du ikke fikk se hvor flott det var over fjellet, da, med blå himmel og hvite fjelltopper og fossefall og... Ja, og store flokker med vildrein og... Moskus, da. Moskus? Ja, jeg er på Dovre, det. Der også. Ja. Ja, ja. Men det får jeg jo se på turen tilbake, da. Ja. Nå kan vi vel forbi på en aldri så liten, bitteliten forfriskning nå som jobben er gjort. Forresten, kan ikke du gi meg en fyrstekake, er du snill? Det blir ikke en fyrstekake, det blir en tryekake av de i dag, det. Vær så god. Nei. Gratulerer, André. Grattis. Avinor, konsesjon. Ja, det er svarlig mot. Skål! Ja, André, fantastisk. Kom i verden, Jasmin. Kom, Jasmin. Litt mer ketchup. Mm.